Du er intim med han, han er din kjæreste. Jeg tror jeg var mest redd for meg selv. For jeg vet at jeg hadde gjort noe jeg ikke skulle gjort. Han sa at han skulle ta livet sitt, han kalte meg dum. Det er veldig menneskelig av oss å stole på hverandre. Og så vi matcher jo. Han vil lyve til han dør. Her er Stavrum og Eikeland, en podcast fra Nettavisen. Velkommen til Stavrum og Eikeland. I dag har vi med oss Cecilie Fjellhøy, bedre kjent som Tinder-dama i Netflix-serien Tinder-svindleren, som er sett av over 50 millioner mennesker verden over. Du skulle finne kjærligheten på Tinder. Hva skjedde egentlig? Ja, det gikk jo ikke helt. Ja. Ja. Nei, men det gikk jo helt. Altså, hvis du først skulle finne en dårlig date, da, så går det ikke an å finne en verre person. Så, ja. Men du hadde lang erfaring på Tinder, hadde du ikke? Ah, ja, altså, det er jo også en annen... Oh, ja, du legger jo deg ut ganske personlig. Du hugs på den måten. Altså, ja, det er kanskje 7 år, men det er 7 år frem og tilbake. Og så det er ikke sånn at... Ja. Men ja... Hvis du er på Tinder og du liker dating som jeg gjør, da, så blir du en del matcher opp gjennom årene. Men la oss ta det tilbake. Altså, folk som ikke er så digitale har også vært på dating, på pub eller hvor du gjerne går på dating. Mm. Men får du en match med denne mannen, hva skjer? Gå tilbake til det. Ja, jeg ser disse bildene og liker det jeg ser, og så vi matcher jo. Og så er det, tror jeg, jeg som skriver til han først, det er jeg som skriver til han først, og sier det ser ikke ut som at du kommer til å være her så veldig lenge. For jeg kunne jo se at han reiste mye rundt. Og sa, nei, det er jeg ikke, men reiser i morgen, men hvis du har tid, så kan vi ta en kaffe. Og jeg er en sånn person, jeg skulle gjøre ferdig masteren min, og tenkte, ja, jeg kan ta en kaffe, for jeg setter meg ned på en kafé og skriver da. Så det var sånn det startet. Det gikk ganske raskt. Men var det ingen varsellamper som ringte når han kom? Jeg tenker han er good looking, han bor på de feteste hotellene, han spiser den feteste maten på de feteste restaurantene og flyr privatfly. Og så er han på Tinder. Jeg har bare tenkt sånn at sånn, hvis du er i London, så er det veldig mange som har den livsstilen som han hadde. Om han var billionær eller millionær, det var ikke det jeg tenkte noe på. Det er veldig mange som har den livsstilen. Jeg tror det er veldig forskjell fra her i Oslo. Det er mange Lamborghiner, det er mange Rolls Royce'er. Det er jo kapital. Altså, det er en veldig kapitalistisk hovedstad. Så det var ikke noe rart egentlig med de bildene han hadde kontra andre finansfolk i London. Så folk tenker, Gud hjelp meg, hvordan gikk opp den fellet? Bare for å liksom fortelle litt om du er. Du jobber i IT, du er UX-designer, du jobber på respekterte selskaper i 10 år, og du er i ferd med å begynne et nytt respektert selskap, så du er ikke noe dumming. Nei, jeg har en bachelor i data, og så har jeg en master i digital experience design. Så nei, jeg er ikke en dum person. Og jeg tror nok noen mann sier, kan du falle for noe sånt nå? Men det her er en veldig utspekulert svindel som man på en måte ikke skal kimse noe særlig av, og det er en alvorlig svindel også. Kan le veldig mye av det. Jeg har jo sett memesene på, som er på online og sånn, for han bruker ganske kraftige metoder da, for å dra deg inn. Men det er jo et traume, og det er jo noe som på en måte har gått veldig hardt inn på alle offre av han. For vi snakker om en klassisk svindelform, altså mann svindler flere kvinner for penger. Og da, det som ofte er spørsmålet, hva tenkte du første gang du måtte betale et eller annet? I starten så var det jo ikke, og det er det i mitt tilfelle, så var det ikke det at han spør etter penger. Selvsagt hindsight, når man ser tilbake, så er det jo penger han skal ha. Men på det tidspunktet der så var det jo sikkerheten, det var å reise under Cecilie Fjellhøy-navnet. Og jeg stilte jo spørsmål om ikke Peter, som er da i den dokumentaren eller andre, og de sier de vet om de, og du er trygg. Og så setter han da inn et press på at dette er kort tid, ikke sant? At dette må jo skje raskt. Og på det tidspunktet her så tror du jo på han, du tror på den han er. Du har møtt på en måte businesspartner fra lenge tilbake, du har møtt venner i Amsterdam. Det er mye som ikke er med i dokumentaren som har skjedd rundt deg. Så det er jo ikke noen som er bare online som sier hei, som den der legen i Afghanistan som mange ser på Facebook, ikke sant? Og så her er det, det skjer jo rundt deg, det er jo et teater. Du er intim med han er din kjæreste. Det er ikke noe sånn at dette er noen som ber dem å sende penger, og en stor pengesum. Det starter ganske smått, og så baller det på seg. Og det presset som det teamet legger på deg, det er umenneskelig, og det er grooming, og det er jo som jeg har sagt, det er mishandling, og jeg tror ikke folk tenker
på de aspektene ved det. De ser bare pengene, og så blir det en sånn, og så dum du er, og så blir det en sånn, ja, altså, jeg vet ikke hva jeg skal svare på den gang, fordi jeg har fått så mange meldinger fra andre som har blitt svindlet, eller vært i forhold med, som vi kanskje kan kalle en psykopat, da. Han har ikke empati på en eller annen form, så føler han jo ikke det vi føler, og som kjenner seg så godt igjen, og tusen takk, fordi jeg har følt meg så dum så mange ganger, og det er noe vi som samfunn må tenke over, hvordan er det vi møter personer som går gjennom dette, for det gjør det så enkelt for han. Jeg synes det var alt for enkelt for han og teamet hans, og faktisk gjøre denne svindelen. Jeg ble veldig overrasket selv hvor lett det var. Ja, for du snakker om teamet hans, for her snakker vi om han har en businesspartner, han har en livvakt, han har jo ekskjærester. Privatassistenter. Ja, privatassistenter, han har sjåfører, altså, han har jo til og med en eksdame som han har en kid med. Som, altså, hvor mange var involvert i dette? Frivillig og ufrivillig så var det kanskje 10 pers du møter på ulike tidspunkter, ikke sant? Så du møter jo en venninne av han i Amsterdam som lager middag til deg og han og Avishai og han som var da barndomskammerat og businesspartner. Snakker om hvor snill han er og vært venner veldig lenge og skulle lage business sammen. Og, altså, og når han var med meg, og det synes jeg han er så ekstremt flink med meg, så kom jo hun venninnen inn og bare, og du har det så ille, Simon, og liksom lagde mat, og tenkte på å gi han god mat, ikke sant? Du er så mye ute, og så liksom slapp deg hjemme, og altså, når han da ikke var med meg, så dro han jo på disse festene og sånn, og jeg bare synes det er sånn utrolig godt skuespill, og jeg tror ikke folk skjønner faktisk at du blir jo gæren når du finner ut at du har blitt lurt, for da gikk jeg tilbake i tid og bare, ved alle disse jeg har møtt. Men, hvem er de? Ja, ikke sant? Men du sa ubevisst og bevisst. Noen var garantert mer bevisst på dette, men så var det noen som kanskje ble dratt inn i det. Men jeg vil tilbake til hun damen, finske dama, som hadde med sønnen. Det er faktisk sønnen til svinnen. Ja, ja ikke sant? Nei, unnskyld, datteren til. Ikke sant? Men hun var jo med å putte han i fengsel i Finland noen år før, var jo ikke det? Ja. Ja, ikke sant? Og så plutselig så er hun med der og gir han alle de beste skuespillene. Hvordan er det mulig? Ja, det er det jeg mener da. Så da føler man seg ganske sterk at man klarer å stå opp. Og så, jeg kan jo ikke tenke hva kanskje hun har vært igjennom. De var jo et forhold tilbake i Finland. Så ble hun gravid, og så fant hun ut at du er sammen med en som er helt fake. Og så står hun da i retten. Om det er en del Stockholm-syndrom, om han da har kanskje gitt henne penger tilbake, for at hun føler på en måte at nå er jeg fri. Kanskje hun bare hadde lyst til at datteren skulle møte faren sin. Det er veldig mange ting som, jeg vil ikke dømme for mye, men jeg må si at jeg ble jo utrolig såret når jeg fikk vite at her er det en som på en måte har gått gjennom det samme som meg og ikke tenkt engang på. Og det var ikke det at mange, jeg vet ikke om dere har hørt den podcasten som følger med dokumentaren. Der går man litt mer i dybden på hun. Og der diskuterer de at måtte hun si fra til meg? Fordi det gikk jo så mange jenter gjennom den helgen hun var på besøk. Men jeg var sånn, hvorfor var hun der i første tilfelle? Så hun vet at han her er en svindler. Hvordan har du hjertet til å sitte på den privatjetten? Eller ta imot gaver da. Hun fikk jo veldig mye gaver til datteren sin. Og vite at dette er fra svindel. Og du har gått gjennom det samme. Altså det. Men har du konfrontert henne? Ja. Og hva sa hun da? Tilbake i 2019 så ringte hun meg etter VG kom ut, for da var hun veldig sinnet på meg, fordi jeg mente jo at du er jo med på dette. Og da mente hun at det var helt feil, og at hun hadde bare besøkt han en gang, og dette var helt, og så sa jeg, men hvorfor var du der? Og vi hadde en 40 minutter lang samtale. Hun nekte jo for at hun var med på dette her, at hun er uskyldig, at hun har en dattermann, og hva skal hun gjøre da? Men forklar meg dynamikken egentlig, for det begynner jo på en måte med at du treffer han, og så blir dere kjærester, og så får han deg til å betale penger. Altså, er det på en måte, er det press? Er det på en måte trussel om vold? Eller er du på en måte glad i han helt til det kommer et totalt vendepunkt? Ja, det skjer jo litt sånn gradvis, for han har jo Peter fra starten, og så forklarer han litt at han har gjort det veldig bra, og at det har startet å komme trusler, og sånn at det er en ganske skitten bransje, og det kan man jo raskt lese om, og at han hadde gjort det bedre og bedre, og at, så det startet sånn, i starten så er det ikke så særlig ille, og dette skal også fikses ganske raskt, eller liksom, dette skulle ikke jeg tenke på eller være bekymret over, og så blir det bare verre og verre, enn sånne små drypp. Og så skjer den episoden, og det er da de, og så gir jo han denne Valentine-presangen. Han vet at jeg har falt ganske hardt, og
og følte ganske mye for han, og velger ut offre basert på akkurat det. Og da kommer da den første at, kan jeg låne da kortet ditt bare for et par uker? Og da spør han om jeg har da et American Express-kort, som jeg da ikke har. Hvor han da ber meg om å ta opp et platinum, og jeg tenker, det kommer ikke til å gå. Og det får jeg jo superlett, uten noe som helst dokumentasjon. Det er jo, altså, jeg har ikke trodd det skulle være så lett, ikke sant? Jeg sier, men det får jeg vel ikke ha med. Jo, det får du. Og så dumper det ned i postkassa mi, dette platinum-kortet. Men det jeg tenker på, det er jo sånn, når du har vært utsatt for svindel, så har du på en måte også en motstand mot å erkjenne at du er utsatt for svindel. Altså, ja, herregud, ja. Sen. Altså, i starten så var det sånn, etter hvert som ukene gikk, jeg ser jo det mentalt, så du vil jo ikke vedkjenne at ting ikke er som det er, for det er jo livet ditt ødelagt. Det er bedre å holde på det lille, bitterlille håpet om at dette her er altså, ekte til slutt. Så kroppen min sa jo fra fysisk at du begynte å skjelve, og at før du mentalt ville innrømme det. Fordi det er jo det verste som kunne skje. Til slutt på det, hvor var det nøyaktige vendepunktet da du ikke kunne overbevise deg selv lenger om at ikke du var utsatt på en svindel? Da var det tidlig på morgenen. Han hadde jobbet med denne dealen som også Eileen pratet om i dokumentaren. Hvor han da sa til meg, bare det er den siste kvelden, skal jeg få inn de siste millionene? Og da var det liksom natt til 1. mai. Og så sa han, men hvis ikke pengene er innenfor klokka 12, så går det ikke. Og jeg bare hadde tenkt sånn, ok. Og så våkner jeg neste morgen og får en melding, I lost. Og det var da jeg bare, du vet, når du, det er motstand på motstand på motstand. Og det var da jeg bare merket at, og da switchet han om på meg. For da hadde jeg begynt å få regninger i posten og litt sånne ting. Og da merket jo jeg presset mye raskere enn det andre har, tror jeg. De andre som har hjulpet han har kanskje ikke tatt opp like mye lån. Så jeg hadde jo et utenfor press som var ganske brutalt. Og når jeg da sier at jeg må også dette her, da følte han ikke noe synd på meg. Så jeg, men jeg har tapt 72 millioner, og du har bare tapt 2. Så det er mer synd på meg, og det, da skjønner jeg. Altså, det er greit, det er grenser for hvor lurt du kan bli for hvor lenge, når han som på en måte skulle være beskyttende for deg og ta vare på deg nå bare. Han sa at han skulle ta livet sitt, han kalte meg dum. Altså de telefonsamtalene, hvis dere har sett dokumentaren, så kan han bli veldig... Det var jo sånn han var på telefon med meg når jeg... Ja, han kan jo virke truende, men, ja. men jeg tenker at altså, plutselig så våkner du opp den morgenen, og du vet bare, ok, nå sitter jeg med milliongjeld. Og altså, hva strømmer gjennom tanken din da? Jeg tror jeg var mest redd for meg selv. For jeg vet at jeg hadde gjort noe jeg ikke skulle gjort. Det er jo sånn han gjør denne svindelen, ikke sant? Hans hender er jo rene. Han får jo oss til å gjøre det vi ikke skal gjøre. Så jeg var mest for redd for meg selv, at banken skulle gå på meg, at jeg skulle komme i problemer. Jeg tror det var det. Og så selvsagt at du hadde mistet en kjæreste, men jeg var ekstremt redd. Veldig redd. Ja, for det du sikter til da, det er jo at han ansatte seg i det fiktive selskapet som du trodde var et reelt selskap. Det var reelt, faktisk. Ja, ok. Hvorfor du vet det? Ja, ok. Men, så stakkars selskap, de har jo hatt skikkelig problemer nå, for de tror at det bare er et fiktivt selskap. Men det er jo ekte. Jo, men likevel, ja, det var en fiktiv kontrakt da. Ja, ja. Det kan vi jo si da. Alt det var, er fikk. Men det var million altså, inntekt og så videre, ikke sant? Og du visste jo der og da selv at du skal... Kanskje ikke det var så reelt? Ja, også, jeg visste jo det at disse, men jeg sa jo det flere ganger til ham, men også, jeg er jo redd, jeg er norsk, og så vi alltid vi gjør ikke sånne ting, ikke sant? Også, men så vet du at ting i den ekte businessverdenen er kanskje ikke akkurat så ordentlig hele tiden, og så når jeg da tenkte at jeg trodde jo genuint at han var CEO av dette, da sa han, men hvis de tar kontakt, så er du ansatt i selskapet, så du skal ikke. Men bare tanken på det, at han bryr seg ikke, han setter jo deg i store personlige problemer, ikke bare økonomisk og emosjonelt, men strafferettslig også, og kunne ikke brydde seg mindre. Så. Men nå sitter du med milliongjeld. Ja. Hvor mye gjeld har du nå? Og jeg har sjekket gjeldsregistret, så det gjør jeg ikke så veldig ofte, men det er vel 2,9 nå, det går vel opp mot 3 mil. Ja, hva er en løpende renta på dette? Og det er opp fra 15-20%. Hvordan skal du komme ut av dette? Ja, jeg har jo vært i to rettssaker som gjør ting enda vanskeligere, for jeg har jo da blitt idømt at jeg må tilbakebetale disse. Men min greie fra starten er at det er jo for mye, og alle kreditorene klarer ikke å se på at det er samlet, så de tar kontakt med meg bare, men hun kan jo betale ned 500 000 og gjøre en nedbetalingsavtale med oss, så kommer de andre med der, og så står du som den lille privatpersonen med både
mentale problemer og alt som dette her, og så skal du prøve å finne ut. Og det går jo ikke, det jo så høye. Jeg har bare ikke vært i en posisjon mentalt. Det var på et år hadde jo ikke jeg engang kontroll. Jeg hadde ikke gav full makt til moren min. For jeg klarte ikke engang å få brevene, og det var for mye. Men hvem typisk også, er det bankene som er kreditorer fortsatt? Er det kreditkortselskapene? Er det inkassoselskap? Det er flere som har solgt dette videre, vet du. Ja. Det er jo den herlige med det norske samfunnet. Så du sitter med inkassoselskap, og du egentlig ikke hadde noe forhold til i starten, som ja. Har kjøpt gjelden din, egentlig? Det ene, to av lånene har blitt solgt for andre gang nå. Ah. Så det er jo kjempegøy. At det er jo så råttende lån at det... De har jo ikke noe håp om å få det igjen, men allikevel så står jo du på bar bakke uten å egentlig vite hvordan skal du håndtere dette her, og så vet jeg jo egentlig hvordan systemet fungerer, og føler meg veldig liten i møte med veldig sterke krefter. Men du har nesten 3 millioner gjeld, ja. Og hvis du ligger på si, et snitt på 15%, da, så er det jo 450 000 bare hvert år som bare triller på, og det nettopenger. Du må gjøre noe. Ja, ja. Hva gjør du? Jeg måtte gjøre meg selv personlig konkurs i UK for å få fred, og det var mer sånn mental fred, fordi de begynte å gå etter meg i UK med britiske inkassoselskaper. Det har de prøvd to ganger. Og da tar jeg i bruk de metodene i det landet jeg er i, når dere begynner å gå over landegrensene. Mm. Og da var det til og med en bank som gjorde det mens jeg var i rettssak med de. Mens jeg er i rettssak og venter på at lagmannsretten skal ta, så går du etter meg. Mm. Med en forliksrådsdom, da, en fraværsdom i forliksrådet. Mm. Og bruker det i retten ganske klart, at vi har en dom mot Fjellhøy. Og jeg bare, for en fraværsdom, og den står de og bare hakker på så veldig, da, at det klapper seg selv på skulderen at de har fått en dom mot Fjellhøy. Så det gjorde jeg, fordi da betyr det at jeg er beskyttet, så hvis de går etter meg nå, da sier jeg er konkurs, ta kontakt med disse, og dere skal ikke ta kontakt med meg. Og jeg trengte det året, når jeg har vært det i over 1,5 år nå. Jeg måtte ha det for å få mental ro. For det er mentalt den situasjonen det er å slite med økonomien, og være redd for å sjekke e-mailen sin, brev, alt dette. Det unner jeg ingen. Jeg unner ingen, og det er 9 kreditorer. Det er 9. Det er det jeg mener. Det er umulig. Så hvordan jeg skal løse på dette nå? Jeg håper virkelig, jeg vil ikke... prosedere nå, og ikke si noe der i media, hvordan jeg skal fikse opp i det. Men vi må jo få til noe nå. 3 mil er ikke mulig å håndtere, og i hvert fall ikke med de rentene som er. Og jeg vet at disse er blitt solgt for veldig mye mindre enn det jeg skylder. Altså, jeg synes jo historien din minner litt om en annen Netflix-serie, nemlig Inventing Anna i USA, og det er sånn... Det interessante er på en måte når du får sett det rekonstruert som tilskuer, så føler du på en måte at ting skurrer så utrolig tidlig, samtidig som folk blir med så lenge, fordi at de har ikke lyst å erkjenne at det er en svindel. Og jeg føler du sier litt av det samme, sant? At du først blir du sugt inn i svindelen, og så er det en viss motstand mot å erkjenne at han er der, og så kommer et vendepunkt, og så er det ganske svart. Ja. Men jeg må også si at svindel er til for en grunn. Altså, her er det veldig sofistikert, og den manipulasjonen og det presset du legger på, det er veldig menneskelig av oss å stole på hverandre. Og når du er oppe i det, det er så stor forskjell. Selvsagt, jeg hørte på podcast på veien her, hvor det var en dame som gjorde seg noen tanker om det. Og da nevner hun disse røde flaggene, ikke sant? Hvorfor er en billionær på Tinder? Hvorfor skulle han spørre deg om penger og ingen av de andre som han har rundt seg, ikke sant? Hvorfor spør han om penger? Og det er der jeg på en måte er sånn, det er en så smart svindel, og når du faktisk tror på det, det er derfor det er en svindel, og det er derfor det skjer en svindel, fordi du tror på det. Jeg hadde jo aldri gjort dette, og det har plaget meg veldig, at når jeg har vært i rettssaken, så sier bankene at dette skjønte du, og så ble jeg sånn, det er veldig slemt, jeg kan begynne å gråte av det, for sånn, hvorfor skulle jeg gjøre noe så ille mot meg selv? Hvis jeg hadde skjønt at jeg ble svindlet. Du blir jo svindlet fordi du tror på svindelen. Og så er det dette der samfunnet som skylder på deg og ikke han, som det har skjedd med, som jeg synes er sånn helt sykt. Jeg har følt meg mishandlet. Pengene er en del. Det er noe helt annet
også hva emosjonelt han har gjort mot meg, og så mange. Og det må jeg også si, bare for å legge til, det ikke bare damer han her svindler. Det veldig mye mer som ikke har kommet så godt frem, men det et selskap bare i UK som har rapportert han. 500 000 pund, luksusjet og luksusbiler, gjort det samme i Bulgaria. Det flere saker nå i USA som blir rullet opp. Alle tror på han. Og det det samme som vi altså synes det var så gøy med journalister nå, som spør oss nå, ja, på fredag sier han at han skal komme med sin side av historien, og alle vil høre hans side. Så dere tror på han? Altså sånn, det så sykt når vi da sier, men har du ikke sett dokumentaren? Denne fyren lyver jo til alt og alle, og nå spiser dere opp det han sier. Og så vi dumme som tror på han. Det gir jo han et mikrofonstativ, og på en måte sier til oss at han sier sånn, og han sier sånn, og så blir jeg sånn, denne fyren kommer til å lyve til han dør. Han sto i rettssaken i Finland og sa at han hadde fiender. Tilbake i 2015. Han vil lyve til han dør. Og jeg tenker at, og det veldig viktig å huske på at du og jeg oppfører oss veldig annerledes enn en psykopat og en narsissist. Og han veldig en opportunist. Han tar alle som han svindler alle. Så jeg tenker det veldig viktig å bare ha i bakhodet at når han har nå blandet inn da, følelser med det han har lært fra faren sin, han har jo det grunnen til at han gjør det han gjør. I episode 3 av podcasten så går man veldig mye inn på hans barndom, at han og faren har gått sammen om svindel også. Og når de da sier hva faren sa da, til en, det akkurat det samme som Simon sa til meg. Bedre at pengene kommer inn, men det tar litt tid. 5-7 dager, så det helg. Og så var det påske, ikke sant? Alle disse tingene var sånn, herregud, du har lært av faren din. Ja. Og hvis du da putter det inn med kjærlighet da, og frykt og trusler, du har en svindel, altså sånn, som Natalie fra VG sa da, det en perfekte svindel, fordi det veldig vanskelig å innrømme det. Men jeg vil ikke si at jeg skjønte det, men vil ikke innrømme det over så lang tid. Det hadde vært så rød flagg da. Som jeg sier, vi mennesker vi oppfører oss veldig annerledes når vi under press og trusler, når man sitter veldig behagelig foran en TV i sofaen sin. Det må jeg si. Jeg kjenner meg ikke selv igjen. Å gå inn i WhatsAppen var det verste jeg noensinne gjorde. Men nå skal han jo bli Hollywood-kjendis. Hva tenker du på det? At han har lyst til å bli det, det jo ikke noe sjokk. Husker når jeg var sammen... herregud, det så dumt når jeg sier det. Husker når jeg var sammen med han? Altså, du altså, ja, jeg var ikke sammen med han, men jeg trodde jeg var sammen med han. Så han, hadde vi en kveld sammen hvor han sa at han hadde lyst til å bli politiker i Israel og bli statsminister og sånn. Det hadde kanskje vært riktig, nei. Ja. Ja, men det er jo kjent. Skal du bli det, så må du hete Simon. Ja, det er... Ja. Eller Simon. Ja, Simon. Ja, så han... Som jeg sier, han har alltid vært opportunistisk, han har alltid elsket oppmerksomheten. Han skrev jo til meg, jeg skrev til han på Instagram for litt over et år siden, og da skrev han tilbake, «Your lies made me a superstar». Ja. Så han gosser seg veldig i det som skjer akkurat nå, og spesielt med media som gir han den oppmerksomheten. Og det er en ting hva han vil, det er noe annet når andre faktisk gir han muligheten. Det sårer. At han har lyst til det, eller han gjør alt med, ikke sant? Nettbutikk og Cameo, og han gjør så mye, men det overrasker ikke meg at han vil prøve å tjene penger på dette. Ja, men nå, har du sett promoen til den Inside Edition-serien med han? Watch the next Inside Edition. Altså, det godt å se alle, jeg må si det godt å se alle kommentarene som ligger under alle disse på Instagram og under der og sånn, som for det første ikke gi han et mikrofonstativ, ikke gi han den oppmerksomheten han vil ha. Det svart på hvitt en side av historien, men det den siden, og så du kan jo ikke ha en annen side enn sannheten. Altså, det veldig rart for meg. For han sier liksom, nei, ikke i det hele tatt, så blir jeg sånn, men det, hva er hans side egentlig? Ja, for han jo bare en gutt som skulle treffe noen jenter på Tinder, og ja, langt ifra en svindler. Ja, ja.
Ja, altså, forstår dere hvor vanskelig det er å ha... Jeg tror det veldig få som har en kriminell som har vært så... Din mishandler da, som får lov til å gå så bredt ut og så sterkt ut, og bruker ditt traume i å tjene penger. For eksempel på cameoene så sier han sånn, my enemies will come and get me, altså han koser seg med dette. Hvordan reagerer du på medier som lar han slippe til sånn? Ah, jeg synes det er helt forkastelig. Jeg forstår det veldig godt, for selvsagt vil alle høre. Og det mange som spør hvorfor gjør han dette. Og da sa Felicity, så produsenten, jeg tror du nesten må høre fra han. Og så blir det sånn, han er jo en psykopat og narsisist. Han vil jo, ja, til og med for meg så har det vært kjempefascinerende hvis han virkelig var ærlig om hvorfor han gjør dette. Men det vil han jo aldri være. Men han... Det er nesten sånn banalt å spørre om, men siden dette på en måte er en svindelmetode som jo har vært kjent i lange tider, altså den måten noen menn opptrer på, hva er de røde flaggene? Hvis du skal gi råd til noen for å unngå å komme i en sånn situasjon, hva vil rådene dine være da? Altså det er det jeg mener med disse røde flaggene som hun nevnte, som jeg nevnte allerede. Men jeg synes det er så vanskelig for meg å gi råd, så hvis noen spør om penger, burde man... gi penger. Nei, ikke sant? Så det er jo disse veldig banale tingene. Sjekk opp om de du møter. Men jeg synes det er veldig vanskelig. Jeg vil heller endre måten vi snakker om svindeloffere på, og at når det først skjer at vi viser mer sympati, og at vi ikke gjør de til den kriminelle her. Det er der jeg er mer. Fordi med en gang du stiller de spørsmålene, så blir det på en måte, man dreier om kriminaliteten da. Hva kunne du gjort annerledes for at dette ikke skjedde med deg? Mens jeg er jo mer, hvordan er det samfunnet møter noen som har blitt svindlet, så de faktisk kan komme seg videre i livet og gjøre noe godt for seg igjen? Der er jeg mer. Røde flagg, en svindel er jo en svindel. Fordi I praksis, bare for all fairness, så er det sånn, ja. Det er jo ekstremt vanskelig å gå til bunns i en internasjonal playboy med stor pengeforbruk. Det er jo ikke helt lett å kartlegge, selv for økonomiske journalister. Så hvordan skulle du egentlig finne ut av det med en gang? Det er der jeg tenker sånn i starten. Det er å tenke tilbake. Vi kunne alltid gjort noe annerledes. Skulle jeg en gang gått på den privatjetten, ikke sant? Jeg dustet det bare det. Og så, ja, kan det være human trafficking og hele pakka. Det er jo mye jeg kunne gjort annerledes. Men jeg tenker når du først har havnet i det, så synes jeg at jeg har tatt store konsekvenser på alle mulige måter av hva som har skjedd med meg, mens ingen andre har det. Det er det jeg føler. Ja, for du ble jo motarbeidet fra dag 1 når du begynte å varsle. Altså, ja. Det begynte med politiet. Ja. De tok det ikke seriøst, nei. Tror jeg. Og så var det jo bankene og kreditkortselskapene, de tok det ikke seriøst. Så det var først når du fikk media på din side at det ble gjort noe. Det er det jeg mener, takk og lov for media. Altså, hva skulle man gjort uten dere? Fordi da står man jo i hvert fall uten en... Du har ikke en stemme. Fordi det blir jo bare henlagt. Og så som systemet er lagt opp i Norge også, til forskjell fra i Storbritannia, da, så er det jo førstemann til mølla. Så når jeg ba de om å stoppe, kan vi bare vente til jeg på en måte har fått trukket pusten litt og kartlagt alt, og jeg visste jo ikke engang hvor mange lån jeg egentlig hadde, og hva var rentene, og liksom hva... Men de vil jo ikke sant? Så det er jo bare å sende til en kasse om en gang, og så er det jo namsmannen, for det er jo det første krav som kommer inn som blir innløst, ikke sant? I stedet for å vente på alt som kommer inn. Så det er jo de mer seriøse bankene som da kommer til slutt, og så er det, for å si det, de useriøse som står først. Og det er veldig vondt å se på, at det var som et kappløp, da. Du får jo ikke, og de vil ikke heller. Og det synes jeg er veldig trist. Men du har gjort to ting da, som jo på en måte er noe å lære av. Det ene er at du har kjent at du var svindler, ble svindlet, og det andre var at du slo tilbake med punch. Råd til folk som er i tilsvarende situasjoner da, hva er lurt å gjøre? Gå fremdeles til politiet med en gang. Ikke føl, jeg har fått noen meldinger. De er redde for å bli ledd da når de går til politiet. De er redde for å ikke bli tatt seriøst. Og jeg bare blir så lei meg, fordi det er ikke det det skal stå på. Det er jo en kriminalitet, og det mener jeg er så mange som skammer seg, føler at det er sin egen skyld. Så jeg tror det er så mange mørketall her, og kanskje ikke at det er like mange som har tapt over 2,1 mil. Men jeg føler at vi må få opp flere anmeldelser for dette, bare fra politiet, fordi de har ikke. Det blir jo henlagt på bakgrunn av kapasitetshensyn. Så det er på en måte at de sier da at dette er en kriminalitet som vi ikke kommer til å prioritere. Og det synes jeg er veldig skummelt, for det er som å si til folk som Simon da, ja, vi kommer ikke til å etterforske det du gjør,
og ved at bankene går på offer også, så sier du også da til han at ah, smart, dette en smart kriminalitet av deg. Men altså, du har jo ikke det eneste. Ikke sant? Altså, det så rart for meg da, at her følte jeg personlig at jeg hjalp politiet med å vise hva som faktisk der ute, hjelper til og med bankene ved å vise at her skal dere kanskje gå litt mer, se på forbruket til folk hvis det går veldig høyt opp. Hvis du plutselig får 9 forbrukslån i løpet av under 2 måneder, så burde du kanskje gjøre noe. Men i stedet for å få en takk, så blir du dratt til retten. Og det jo en meget spesiell ting å gjøre. Du sa gå rett til politiet. Det helt enig. Men det nummer 2 du bør gjøre er vel å kontakte noen som profesjonelle på å håndtere gjeld, og så få dem til å samle all gjeld hos kanskje hos en bank, altså hun også, for det vil hjelpe oss. Vi har jo Jon Arne Riise, som for noen år siden havnet jo i ordentlig skitt her. Han fikk profesjonell hjelp, fikk en betalingsordning og kom ut av det. Så det vel også smart å gjøre det? Ja, selvsagt. Må si fra til bankene så raskt som mulig. Det blir brukt mot meg at jeg fikk vite det på en fredag, og så måtte moren min ringe til på en onsdag, og det var alt for lang tid. Hvorfor tok ikke Fjelløya? Ringte til alle 9 bankene. Dagen hun skjønte at hun ikke hadde en kjæreste og hadde over 2 millioner i gjeld. Men da skulle hun sitte hit. Og det er det jeg tenker at det er kjempeviktig å få med her. At det er jo mange ting som har kommet opp nå, hva du burde gjøre hvis du har enda et ID-tyveri eller ulike typer svindel. Men jeg har sett på disse steg for steg. Når du er så langt ned mentalt, de steg for steg, du klarer ikke det engang. Så du må nesten få bygge det opp mentalt. Føle deg litt sterk. Så selvsagt, politi, banker. Men det er det jeg tenker da. Hvis du tenker på å få hjelp profesjonelt med gjeld og sånn, så er det sånn, du er jo svindeloffer, så du har jo gjerne gjeld selv, så du har jo ikke råd til heller å få den profesjonelle hjelpen. Og du klarer kanskje ikke å tenke hva som der ute, eller hvem skal du kontakte. Sånn som jeg har blitt kontaktet av så mange svindeloffere, og alle har de samme spørsmålene. Hva slags type rettsanvendelse kan jeg, hva slags type lover finnes? For eksempel loven jeg prøvde å bruke, som ikke gikk da, den visste jeg ikke om en gang. Det var når jeg ringte til Jusbus, hvor de sa til meg, å ja, det trusler, og liksom trusler om vold og trusler, altså, da kan du kanskje bruke avtaleloven 28. Som privatperson, så du har ikke innsikt i dette, så når bankene da bruker det mot deg og sier, ja, men Cecilie Fjelløy kom alt for sent, men det blir sånn, men hvordan skal jeg vite det? Den 4. mai 2018, at ja, dette er alle lovene i Norge, liksom, og den kan jeg bruke. Altså, jeg må jo le litt selv, men altså, det er det jeg mener, at som privatperson så sitter du da som i retten og får dette slengt mot deg av veldig skarpskodde advokater. Men du er jo ikke du er jo ikke det offer du har hatt lyst til å svindle, for du har jo slått tilbake så du holder. Bare spør direkte. Du har ikke lyst til å ta et balltre da og pynte litt på den fyren? Jeg har fått veldig mange tilbud. Han har veldig mange fiender der ute, så det er veldig mange som har lyst til å hjelpe oss. Vi vil gå lovlige veier, men han kommer nok til å ha et lett liv fremover. Det, alt dette som skjer nå er veldig midlertidig, og så er derfor jeg tar det veldig rolig. Han får sole seg i glansen litt, men ja. Det er, altså, han er kanskje, som vi sier, det er ikke mange folk du hater i verden, men han er på toppen, for å si det sånn. Men jeg må si at dette hadde ikke vært så ille for meg hvis samfunnet bare hadde tatt litt bedre vare på enn når du kommer ut av det. Det å først ha traume fra det som skjer med deg, som er helt forferdelig, og så blir du da traumatisert etterpå, i årene etterpå, det er liksom, jeg synes ikke du fortjener at det skjer med deg 2 ganger. Du ble lagt inn på psykiatrisk institusjon, eller du la deg selv inn på psykiatrisk institusjon. Altså, mamma la meg inn. Ja. Hva gjorde det med deg? Jeg tror det bare var så mye som skjedde i dagene, når jeg først gikk til politiet, og så truer han deg. Og så kom en advokat og sier at ja, du tok jo masse lån, ikke sant? Du var jo ikke ærlig, du ga ut kortet ditt, bankene nå kan nå komme og ta deg. Du får så mye slag på slag på slag, at du ser ikke noen vei ut. Og det er da moren min blir veldig redd for meg, og så hadde jeg ikke hatt henne. Jeg tenker, jeg føler meg privilegiert, jeg er veldig ressurssterk, jeg har en familie som har stått last og brast for meg helt fra starten. Og hun bare så at jeg lå bare og gråt og gråt og gråt, og så skjedde jo den, hvor jeg tok den kjøreturen hvor jeg, du vet at når man liksom, du vil ikke dø, men du vil ikke leve. Altså, det er den store forskjellen der, og det var da første gangen du var sånn at du faktisk kunne gjøre noe. Men da heldigvis har jeg et godt forhold til moren min. Kom hjem,
fortalte om at nå går det veldig ille, og da sa hun, jeg tør ikke ha ansvar for deg noe mer nå. Og da takk og lov at vi har disse stedene i Norge. Det var veldig, jeg gråt så masse, for jeg synes det var helt jævlig å bli forlatt der. Jeg følte meg jo sånn, men jeg visste at moren min trengte å få fred. Hun trengte å bygge seg opp igjen litt. Det er ikke noe lett å få sin 30 år gamle datter hjem. Og, ja, det er ikke det du tenker du skal gjøre når datteren din er voksen. De aller fleste intervjuer med deg slutter med spørsmålet om du har mistet troen på menn eller mistet troen på kjærlighet. Men hvis du spør om noe annet, nemlig har du mistet troen på rettssikkerheten og på finansmiljøet? Sorry. Det er veldig... Jeg har alltid vært så glad i landet mitt. Alltid elsket Norge. Og når jeg flyttet til London, så var det alltid sånn, herregud, Norge er fantastisk. Jeg bare, ja. Og så, men måten jeg har blitt behandlet på her, og så mange andre svindeloffere på en måte. Det er forferdelig å høre historiene til dem. Og folk som har tatt livet sitt. Og det, jeg synes det er uverdig for Norge, da, som skal på en måte være humant. Og det eneste du gjør som svindelov er at du stoler på en feil person. Og jeg føler pengekrav står så sterkt her. Jeg føler til og med, hvis du begår drap, så kan du jo bli, altså at du kan bli ikke dømt i fengsel hvis ikke du var mentalt til stede. Mens her var det sånn, uansett hva jeg kom med, så var ingenting godt nok i retten. Og det å både bli kalt kriminell, kommer draende med straffeloven mot meg, liksom. Jeg kaller deg naiv, dum, bare vil ha en rik kjæreste. Det blir sånn, du sitter der og så står de der i kappene sine, og så kjører de en Porsche hjem, ikke sant? Det er en forferdelig å føle seg så liten mot så sterke krefter som finansbransjen er, da. Å føle seg blacklistet fordi du snakker ut om det, og du snakker ganske høyt. Så ja, sorry, men jeg har aldri vært så skuffet, for jeg føler at jeg skriker og roper og roper, og det er ingen som hører i dette landet her, det er ingen som hører i Norge. Ikke sånn, men den støtten som jeg har fått fra utlandet nå, hvor det bare sånn, hvorfor betaler hun fremdeles ned på gjelden, og dere må gå etter Simon, blir sånn, ja, hvis dere kan gå etter meg i UK, hvorfor kan dere ikke gå etter han i Israel? Hvorfor går dere ikke etter den kriminelle og viser at noe her stopper det? Det er muligheter for det, jeg vet det. De kan hvis de vil, og det er noe annet også. De kan hvis de vil. De kan hvis de vil la meg få lov til å gå videre med livet mitt nå, men det... Jeg vet ikke hva de vil, og det er det som er litt av mitt problem nå. Jeg vet ikke hva de vil med meg. Du fikk Stavrum og Eikeland, en podcast fra Nettavisen.